Aldi. Zwaar. Komt vet. Deze aan? Ja. Ja, links. Door het enkele. Ik denk dat voor. Ik heb nu altijd de dekkels. Ik ben lopen. Kom maar. Kijk eens. Jawel, ik was daar. Chino. Dat is denk ik wel. Wat een gust. Een gust aan de jubilee. Huh? Een gust aan de jubilee. Automatiek. Kan het horen? Ach, dat was automatiek. Van opwachting, maar automatiek. Janet Allan, den är så löjnad och så säger jag, eller vann på mig. Det är en Axel Steve McJones personlighet, på en måte. Mm. Det är inte samma eller kissa. Sen du ligger i på en fem måte så vet du att på lång sikt kan det få det problemet. Vem ska se en tarm av sin kamrat när det kommer ut så här? Hög i fyra ögon och så kommer öjmen in. Längst sedan sitter jag på happy. Så lägger du lite pengar på så kan säga det då så att kan du vara lite distraherad sagt i sån situation? Jag skriver inte. Jag skriver inte. Det är inte bra i sig här. Det är stress. Jag skriver inte så skriver inte. Så säger så väl. Jag har köpt en osp efter någon annan lektion. Så ska så säger du ja men ska att jag ska fortsätta köpa osp efter det här. Ja, det känner jag. Ja, vad gör du? Jag får tag i något bra tusenbär med fyra ögon här med mig. Så kommer det på höjtanden. Håll det där. Håll det där. Jag tror det kan vara möjligt. Jag snackade han i bilen och sa, hej! Så jag sa. Ja, varför gör han sånt? Okej, då får man bilen ut. Det som bilen så är här är ju... Ja, men det är ju inte langt ifra, liksom. Ja. 10-20% opp. Vi kunne kjøpe 6 GB RAM, 1000 kr. Hva skal jeg med det? Jo, hvis jeg har ikke bare masse program på samtidig. Kjøp oss kjøp. Nå, sånn en... sånn skrøl, faktisk. Her kan vi stå
å lage sånn en Michael Mann-film og bruke tøffe hunder, skal vi se. Japanske... Sånn hund du skal ha, så... Ja, de vokser kjærlig, så derfor storkner det, og så vokser det, så storkner det, så vokser det. Jo, nå ser jeg... De fine japanske, som koster 30 000. Hvor går den av? Sjoner, ja. Kan du se fotball? Du kan jo leie sånn sportskrens den der, for å komme seg. For hver gang er det ikke det fotballsessig. Tog du det opp i dag også? Satan, jeg lager ikke noen video, så. Jeg er for glad du ikke har barn. Jeg vet hva som skjer i huset. Kanskje jeg står i meg med det som barn. Jeg har en godt utenfor, så det er ikke det skrevet jeg har. Begge til. Men jeg må tenke på hva, så vet du at du ikke er her. Det gjør det. Du visste jo det når jeg ikke sier meg åpne den i. Hånd. Kanskje jeg skal ta knekken hånd og spise den? Kan du bonde? Det derfor det. Da kan du dele smerten på bonden. Det blir en trend. Det derfor. Jeg tror det. Liksom. Og når du deler hurt, får du fedre. Hei, Polde. Når du begynner å bykke av det tabla, og du har liksom luft med løgene, det som du gjør er gjerne kjedelig. Repetisjon, liksom. Jeg har gjort det jævlig lenge nå, så tenker de, hva er det du snakket om sønnen i går, akkurat samme som i dag? Akkurat jeg har blitt på Gud, de ser ikke at jeg har høytaler på, i øynene. Ja, ja. Satan var digg. Hvorfor tider du begynte å kutte, og du er ikke somnet imellom. Du er ikke så gal, så det handler ikke. Men jeg snekte meg en podcast. Så jeg behøver meg. Jeg gjør noe. Det sånn at fra 7 til 9, 10, da alt vann har vært på 70 takeaway. Hvis jeg takeaway greier, så sender jeg ut. Folk spiser jo hele tiden. Så rydder jeg en time, liksom. Og så produserer snuser, kaffe og kutt og ting. Det er liksom 10 ganger fortere. Bedre. Og med at når du kommer til jobb, så jobber vi normale kantiner hjemme, så chiller du frem til de skal spise til kvelden. Vi begynner å stresse fra 7 i morgenen. Jeg har sagt det før, men vi ble ferdig på 9. I tillegg så åpner vi i kantine på kvelden. Ja, det var en i kantinen, ikke akkurat den med på, så fikk covid, og vi tok en test, og så hørte vi at flere familier hadde fått det. Så. Hele familien? Det gamle... Influensa de hadde for 4 år siden. Supermutasjon setter bever. Bever X2. Kan vi? Nå er vi nå. PCR-testen slår ut ballinfluensa. Men det kan bety at viruset er noe veien. Det kan det indikere. Men jeg hørte noe om gulf. Anthrax-vaksinen ikke var bra. Og den svininfluensa ikke var helt bra. Nei, det er bare en informasjon jeg tror mot deg.
Tänk positivt. Lev i ditt eget. Ljus. Stämmer att du må ju fan gå advokat så kan vinyllovande. För det är annars inte skatter för kvart salg. Han har salgt så upp när jag gått tillbaka och köpt nytt över flera år. Så en jävlig skattejobb där. Det har snackat med 5% tillbaka betalning. Bitcoin på detta är allt vidare. Jag tror de brukar lite tid på det. Bitcoin, Litecoin. Eller Bitcoin. 5% Bitcoin. Vilka skall med Bitcoin? Den är inte backa på guld heller. Så. What do you do? Red. På glädje och... Det är sån Saturnin-tänk. Vem måste du resta på IT och köpa 10 miljoner? Men det som jag lurer på en måte är hur mycket han brukt pengarna. Hur mycket han tagit ut. Han har tagit ut lite, han har sålt lite. Och han vet ju hur han ska sälja också. Men du får köpt lite och lite om gangen. Sålt lite och lite om gangen. Förstår jag. Jag får sälja allt en gang. Så. Det är allt. Jag kan inte gå ut höjden. Ska vi gå runt och gå runt. Då må du ut med ditt. Det är flott. Så fram då, för han hade gått ner lite vägen idag. Hur länge har han brukt på honom? Jag vet inte hur god den är. Jag har kört något mycket bajt. Men ja, men du säger men det är dammat på sig sedan gasfarten är dammat. Jo, men det er ikke på samme måte i dag på meg, men det er fordi du ser gamle filmer. De var mer sexy, da. Det var ikke vårt. Ja, det er jo sant. De var mer ekte, og det er jo enda masse. Rekken rakk, rekken rakk. Jeg vil helst ha en annen rakk. Tidløs rakk. En annen rakk, takk. Så jeg bruker i min kajak. En annen rakk, takk, til min kajak. Motorcykel Trondheim for 100 år siden. Ja, han tjokke på seg en Morten Stamsvold Gubbe. Han minner hjertelig med han. Men den stilen han går med de grimasene, denne... Du merkte med en gang han hadde sånn vibrasjoner over seg, så at han fikk alle veier. Han også er sånn. Bare enda verre. Det er slektskapen av Blackfamilien.